Så endelig har vi kommet til den videoen hvor jeg når 100 solo wins på Fortnite. Og det her er videoen som jeg har ikke redigert så veldig masse, så jeg ønsker veldig at dere skal få med dere hele matchen. For hele matchen synes jeg faktisk er en veldig, veldig bra match. Selv om jeg kødde til noe jævlig bygninger, men det videoen her, den er spilt inn før sesong 5 kom ut, eller faktisk den er spilt inn faktisk dagen før, for dagen før så dro jeg på ferie, eller på sommerferie, basically. Så derfor så er det her en video fra sesong 4, men jeg har ikke hatt tid, eller jeg har faktisk ikke vært hjem, jeg hadde ingen mulighet til å redigere den før nå, for nå har jeg kommet hjem. Så koser dere utrolig masse med min 100 solvind for deg. Så jeg håper dere er like spent som meg på å se hvordan matchen her kommer til å gå i dag. Vi tar og drar til Dusty the Vault, eller krater, eller hva du enn ønsker å kalle det. Ta landet hvor jeg forhåpentligvis alltid bruker å lande. Og her har jeg også shotgun, for her bruker jeg alltid å være shotgun. Og det er derfor jeg bruker land her. Skal vi se, har det vært noe spesielt her nå? Nei, det var det ikke, men en AI kommer veldig, veldig godt med i alle fall på det her. Hæ? Sånn, der. Sweet. Skal vi se. Ta og bruk skjoldet da, i alle fall. Nei, du kødder med meg, vet du da. Ja vel? Jeg ble litt sånn smålig satt ut selv egentlig, når det der skjer egentlig. Jeg skjønte ikke helt greia på den der. Men folk er jo veldig ivrige da, på å ta meg ut i dag. Skjer det som, fy flate, jeg tror jeg aldri har blitt tenkt av meg så voldsomt som det har blitt nå. Men jeg neiler det jo, ganske vidt. Ganske rett egentlig. Så tenker jeg så meg her nå. 51 i høve, ja. Nei, det trodde jeg på. Jeg trodde virkelig ikke på at det tok 51 og skyte i høve der, ass. Det der var alt for nærme til å bli truffet på 51. Uff. What a game, bro. What a game. Ta turen hit, da. Ta turen hit. Kjem etter her nå. Nå vil det komme ut noe sett. Wow. Det der er så dritt, ass. Jeg sitter bare og klager. Jeg sitter seriøst bare og klager. Ja, det er ikke en måte. Jeg sitter jo bare og klager nå. Herregud, for det gir meg. Fy flate, sier jeg bare. Fy flate. Nå kommer sånn insult i hvert fall. Nå ser jeg en pur som stikker av, og det skal han ikke få lov til. Skal vi se om vi kan... Jeg skulle ikke si om vi har noen traps, vi kunne vel leke oss med. Nei, men det klarer vi selvfølgelig ikke. Skal vi se hvis vi tar skyten her nå. Stoppe han, det var mitt spørsmål. Kommer han til å stoppe hvis vi skyter på han? Jeg vet ikke, han begynner å bygge i hvert fall. Altså, målet mitt var ikke å ta ut sånn her heller. Det var det ikke. Slang up bang, I just smoke motherfuckers like it ain't no thing. Au, den der er vond, ass. Den der er vond. Rett i hodet. Au. Den der skjønte jeg bare satte langt i det etterlopet. Ah, den der sveg oppi. Sorry. Ripp deg, da. Au. Ah, ripp. Og ikke nok med det. Lama. Nydelig, da. Fy flate, for en match, jeg bare, for en match. Altså, er det her Fortnite sin innskyldning, eller? På bare, ah, beklager, det var ikke meningen, nå skal vi begynne å fikse hitregistreren våre, så at vi ikke trenger å skytte 6 skudd på en person, før de døbbe. Ja, Fortnite, dere er noe gode, dere også, hæ? Dere er noe gulling, hæ? Skal vi se. Åh, jeg tar det lenge, vet du. Vi fikk jo trap og greier også, og munnskilds. Nydelig. Den vil jeg ha. Og så er vi good to go.
back again in business. Men jeg fikk nysgjerrig på å se på hvor er det egentlig zonen kommer nå. Den er, det er Shifty Shaft, min favorittplass, som er i midt da. Oi. Og en Shifty Fight, det kan faktisk være ganske utfordrende da. For at det er veldig ujevnt terrenn der. Og det kan gjøre at det skapes veldig mye vanskeligheter for alle sammen. Skal vi se om jeg har tørre å bevege meg i min tiltid. Jeg føler ikke at jeg bør gjøre det. Men når jeg ikke føler at jeg bør gjøre ting, så gjør jeg det lala. Det er liksom sånn jeg opererer. Har jeg en under her? Herlig, bygge fight, folkens. Bygge fight, folkens. Han didn't stick to landing. Kødde du. Nei, didn't stick to landing, hvor er det da? Rip. Jeg var jo så sikker på at jeg kom til å få en byggefight her nå. Men det gjorde jeg selvfølgelig ikke. Hvor var det han datte han da? Hoppet han ned her, kanskje han? Her det var han. Ok. Rip deg, kompis. Rip deg, brorsan. Jeg skal... I'm gonna beg for you. Og så har jeg en person der, vet du. Nydelig. Ja, men da er vi på ham, vet du. Da er vi skikkelig på ham nå. Datte jeg selv til den der. Hvor smooth har jeg vært til å få en skikkelig byggefight nå? Det har jo vært midt i blinken. Det har jo vært to... Nei, det var en liten abgat som er oppe. Vi er godt innenfor da, det skal sies. Åh, han er jo på meg. Han skjer, da. Det oser, jeg har lyst til å ha ut Nordavind. Hvor er det zonen nå? Ny sirkel, zonen innenfor, alright. Innenfor skiftet, innenfor halvgrann der. Vi har en spiller der nå som er over på andre siden, som har veldig stammet ut. Han beveger seg sånn der, ok. Ja, men siden han beveger seg sånn der, så er det ikke noe vits for meg egentlig, for nå får han halvgrann hele veien. Og da er det bare for meg back off egentlig. Siden hvis jeg skal prøve å ta ut han der nå, så har han halvgrann fra start. Og det er ikke fair helt tatt, da er større sjansen for at han klarer å ta meg ut mye større. Selvfølgelig klarer jeg å spille det at jeg kan bevege meg sånn som i en boks og gå oppover. Det er kanskje litt vanskelig å forklare egentlig, men jeg klarer å spille på en måte å prøve å ta meg ut når han har grann. Men det er veldig vanskelig å spille i alle fall, og skyte ned bildene mine, da sliter jeg bildet der, mass. Da sliter jeg. Skal vi se, her er jeg faktisk lute egentlig. Den er faktisk lute egentlig. Jeg skal cappe den her, også den her er min. Jeg var sikker på at han hadde gått og skyte ned i bygningen nå. Så her, nå er folk her, ass. Nå er folk her. Han er så lav, vet du. Ja, bare kjør på.
Altså, det er det ikke du tenker på, kompis. Selvfølgelig så skal jeg ha to sekunder med nå. Skal jeg selv ha to sekunder med nå? Ikke for lag nå. Nei, jeg er ikke interessert i 200 og 200. Ikke 300, ikke 400 ping heller. Jeg er ikke interessert, jeg. Tilbake, tilbake, tilbake. Datt ned, datt ned. Åh, du ble skadet hardt da. Du ble skadet, kompis. Jeg er ikke mats. Nice. Jeg er ikke mats. Men det håper jeg du har. For det tror jeg nemlig, det hadde du. Du hadde 9999 du. Digg. Skal vi se, jeg må ha frem dem. Jeg er ikke ferdig enda, jeg har ikke lutet, jeg har ikke kommet meg sånn til å begynne å lute folk her. Grave deg noen, da. Du er morsom, ass. Ta frem Rocky, den fyren her nå. Sykt, ass! For en match! Herregud! For en match! Hva er siste spilleren da? Har vi det, vet du? Siste spilleren har vi der. Åh, har ikke sniper da. Har vi ikke sniper? Jeg har lyst på en sniper. Også, det må være en sniper der. Det må være en sniper der. Her har vi, vet du. Her har vi. Nice. Klarer vi her nå? Klarer vi å få inn et trickshot her? Klarer vi å gjøre det? Klarer vi virkelig å gjøre det? Siste spilleren er der. Jeg har ikke skaren. Hvorfor er ikke den? I don't really know. Sånn. Double pump trenger jeg vel ikke mot den her. Beklager. Jeg har lyst på den her nå. Skal vi se. Skal jeg ta bak den her forresten? Skal jeg ta det? Den trappen her liker jeg. Reload nå, reload nå. Åh, det er så nærme! Bare... Driter her da! Åh! Åh, bare få igjen dere der liksom da. Hvor grav jeg, kompis? Hvor grav jeg? Åh, kødde du! Ikke lov, eller vet du. Treffer meg veldig bra, vet du. Denne tror jeg virkelig strever, ass. Denne tror jeg prøver sånn bare det jeg prøver å få meg ut. Ja.
Jeg fikk ikke til å næle den shotgun, ass. Den der forferdelige sniperen. Åh, det trickshotet her. Åh, jeg fikk ikke det. Jeg vil så gjerne ha. Jeg vil så gjerne ha mitt 100. Solo min på å få et trickshot, men det gikk jo ikke. Det tok alt for lang tid. Herregud, det tok for lang tid det her, ass. Fy flate, men seriøst for en episode. Åh, syke gud, da. Åh, jeg sitter jo bare og klager, vet du. Men uansett, utrolig artig, min 100. solovin, det er kjempeartig. Hvis du liker videoen, så gjerne legge igjen en stor tommel opp, så gjerne legge igjen en kommentar i kommentarfeltet, og gjerne abonner på kanalen, hvis ikke er to før, så snakkes vi. Ha det bra.